Hallo alle sammen! Velkommen til en ny video fra meg! Yeah. Vet, jeg sa at jeg skulle endelig begynne å lage videoer! Woo. Så jeg har bare hatt null inspirasjon, liksom. Jeg har tenkt å lage video hele tiden, men jeg visste på en måte aldri hva jeg skulle lage. Fordi jeg kunne på en måte ta en room tour, ja, sånn som jeg sa. Eller en hybrid tour, men greit. Det er konstant rotet her, og jeg vil helst ikke vite til det rotet rommet mitt. Og når jeg puster rydda, så er det mørkt ut, og da kan jeg ikke filme her. For det blir sånn gule skjær. Og så er det rotet allerede dagen etterpå. Så det fikk litt dårligere. Uansett, tenk litt frem tilbake, og jeg tenkte å filme en bokinnkjøpsvideo. Jeg har kjøpt sykt mange bøker de siste. Alle stipendiet mitt har gått til å kjøpe bøker, og det er faktisk ikke greit for økonomien min. Det er faktisk en del. Jeg kjøpte for eksempel 3 stykker bare på en dag. Ok, for meg er mye. Get right into the video! Så den boken jeg kjøpte sist, som var på fredag faktisk, er denne boken her. Jeg leser veldig mange bøker om det med spisevelstyrelse og sånn. For eksempel denne Linnea Myhres bøker, og denne Christine Getz. Jeg vet ikke om det er noen som, jeg vet ikke om dere helt vet, men jeg går jo på idrettslinja nå, på høyskolen, der min fordypningsidrett er springing. Ja, jeg skal liksom satse på springing nå de neste årene. Og da var dette her på en måte en biograf, ja du vil det. Så jeg tror jeg ikke leste bøker. En biograf om det å spise forstyrrelser, og samtidig drive på med en idrett som løping. Wow, denne måten jeg sa, det gjør liksom bare knekse litt meg da, siden det springer, ikke sant? Og den står på nynorsk da, den står på nynorsk, og det har jeg faktisk ikke merket til før jeg begynte å lese den, fordi han står jo på nynorsk bak her, men jeg tenkte må du kjøre det, sant? For nå har jeg hatt nynorsk i x antall år, så det går ikke helt fint å lese den, selv om det står på nynorsk. Jeg legger på en måte egentlig ikke merke til det, for det går jo så fort. Boken er ikke så stor som dere ser. Jeg kom til side 14 selv, men sikkert skumløst over halve boken allerede, og jeg synes den er utrolig bra. Den viser ting på veldig bra som perspektiver. Ok, og så har jeg kjøpt denne boken her. Jeg kjøpte den når jeg skulle ta flyet en dag hjem fra Oslo. Jeg tenkte noe lesestoff, og så gikk jeg inn på ARK, og så fant jeg denne her. Jeg hadde aldri sett den før, så tenkte jeg kunne kjøpe den. Det er en svart pocket fra Gyldendal, og de svarte pocketene fra Gyldendal, som jeg selv har erfart, veldig gode. For eksempel så var Hunger Games en svart pocket, og det var da jeg først leste den da, når den var som en svart pocket, ikke når den var som en trilogi. Jeg kom på en måte ikke så veldig langt da, for de begynner med nye bøker hele tiden. Ikke i 30 eller noe. Den virker utrolig gøy. Den handler på en måte, jeg vet egentlig ikke helt hva den handler om. Flyktningene kunne ikke holde seg i skjul for alltid. Før eller senere ville hun finne det. Ellers ville de selv kjenne Kalle Freya. For blod var tykkere enn vann. Det var et mantra hun var blitt oppdratt med. Blod var tykkere enn vann. Ja, før eller senere ville de komme hjem. Kniven lå allerede klar. Hun skulle selv skjære ut det lille hjertet. En forblå støy med en blodig historie venter på sine nye eiere. Familien Sand skal få en sommer de aldri glemmer. De er dem som overlever. Ja, jeg er kanskje litt for gammel for sånne bøker her, men jeg synes det virker interessant, så tenker jeg bare, hvorfor ikke? Jeg har bestilt, spesielt bestilt, en bok til meg selv. Jeg leide den i evigere. Det er denne her. Hvis jeg forsvinner, ser du meg i dag, av Christine Getz. Jeg leste halve boken da jeg skulle ha om spiseforstyrrelser til fordypning i særen mitt nå i vår. Og den var så sykt bra, men jeg fikk aldri tid til å lese den, for jeg hadde jo så sykt mye eksamen og prøver og sånn, og så måtte jeg til slutt bare levere den inn igjen. Den handler om spiseforstyrrelser, og det leder meg til videre depresjoner, og den er sykt bra. Jeg elsker den. Ok, så videoen stopper, og så måtte jeg slutte av den alle appen jeg hadde for å filme mer, og så måtte jeg få ut PC-en, og så så jeg noen klipp på, så så jeg at det var skikkelig langt ifra skjermen, så jeg skal prøve å være så nærme skjermen som mulig, sånn at det ikke ser teit ut. Da dagen jeg var den dagen, så kjøpte jeg 200 bøker, og den ene var denne her. Den heter Hjelper ikke å blunke, skrevet av Lene Ask. Det står ikke så veldig mye bak på boka, men jeg kan lese høyt det som står. Lilly er stygg. Hun har et ar som deler leppa i to, dessuten er nesa skjev. Det bekymrer henne ikke så mye. Hun trenger jo ikke være pen når hun er så flink til å løpe. Men så forelsker hun seg i bestevennen sin. Det kan hun ikke løpe ifra. Og jeg synes den virker ganske gøy, fordi det så liksom å løpe ifra. Det var egentlig akkurat det jeg gøy gjorde når jeg begynte med å løpe. Jeg løp ifra alle problemer mine. Når jeg var sinnet og irritert og sånn. Ofte endte jeg opp med at jeg måtte bli hentet og plukket opp, fordi jeg ikke visste hvor jeg endte opp hen.
Og det hun også gjør, løper flere timer, og så tenker liksom ikke så mye over det. Hun bare løper liksom, fordi hun er så irritert. Jeg har ikke begynt på den, og jeg bare skummer gjennom handlingen. På en måte den connection der med begge to liker å springe, og jeg får slutt på nu. Jeg vet ikke, kanskje hun har begynt å delta og løpe og sånt, men vet jo aldri. Jeg tenkte det kunne ha vært verdt et kjøp, ja. Battle er en ungdomsroman for Oslo om dobbelt liv, dans og kjærlighet. Ok, og den første tingen, hvis hun ikke har kjøpt egentlig denne boka her, var fordi hovedpersonen heter Malie, sånn som jeg. Sorry, men det er første gang jeg faktisk har lest en bok om en person som heter Malie. Jeg har aldri funnet en bok der noen andre heter Malie, ok? Det var så gøy. Og så var det fordi boka var litt sånn kul og fancy farger også, ja. Egentlig er det en veldig stor grunn til å ha kjøpt denne boka, var fordi hun har fått veldig bra omtaler. Når jeg ikke har fått god omtaler for en grunn, uten en grunn da, så tenkte jeg, vært en test da! Jeg fikk 4 bøker igjen, men jeg er veldig lite min igjen på mobilen, så tenkte jeg kanskje jeg kunne ta de 4 andre gang, som en del 2, for jeg kommer garantert til å kjøpe flere bøker senere. Så hvis dere likte videoen, kan dere godt like den. Kommenter under hvis dere vil ha en del 2, fordi disse her er jo ganske nye. Jeg kjøpte dem kanskje disse her den måneden, eller forrige måned, ja. Jeg har fått kjøpt de etter flytter. Gjerne med subscribe. Altså, wow, sånn at dere får video på alle andre videoer. Så snakkes vi forhåpentligvis ganske snart. Jeg tenkte jo eventuelt å lage en innkjøp av sånn Theis-innkjøp, fordi jeg har blitt veldig avhengig av den der med Theis-appen som Jenny Skavlan har laget. Kan jeg eventuelt vise litt innkjøp ifra den en annen gang. Håper det ikke blir så lenge til neste gang. Ha det!